kameraen blir presentert av Canon kamera. Ja, tusen hjertelig takk og hjertelig velkommen til dere der hjemme og dere her i studio til nok en latterlig kveld her på TV Norge. Tirsdagen er den latterligste dagen vi har, og jeg tror det blir mye latter i dag også, for i dag skal vi nemlig se på følgende innslag. Den usympatiske parkeringsvakten. Biltilsynets nye teoritest. De ufrivillige lommetyvene. En gammel og god reklamefilm. Og dagens latterlige militærinnslag. Ja, men aller først så skal vi da møte den usympatiske parkeringsvakten. Vårt offer har parkert sin bil og gått bort til automaten for å betale. Og da er vakten på pletten og skriver ut en bot i mellomtiden. Og denne gangen så kan man legge merke til hvor glade amerikanere og deres venner blir når de skjønner at de skal på TV. Ja, du, den er vel litt sen, den er der. Hæ? Den er nok litt sen, den. Nei, det kom jo akkurat noe, men tok jo vogna ut da. Ja, nei, nei, altså, den har stått her, den da. Nei, da har han slettet seg ikke. Så det er 300 kroner, den. Nei. John, kom her. Den har stått... Stort, ja, stort. Hvor lenge har jeg stått her? Den har stått... nei, altså, det var jo ikke noe lapp på da jeg kom, så det er jo greit nok, det. Jeg har jo gått bort der og kjøpt den eneste gang. Ja, nei, det sier de alle sammen, altså. Er du gal? Da kommer de alle, hva? Nei. Ja, de kommer alle sammen, og så ser de at jeg kommer. Men jeg gikk jo rett bort og betalte nå. Ja, men det er for sent. Det er tre... Hva skal du gjøre da? Skal du springe bort da? Ja, man har ett minutt på seg da. Og bilen har stått lenger enn det, det ser jeg jo. Nei, det har ikke jeg gjort. Så det... We walked over there, got the ticket. We just now got the ticket, just now. Nei, men altså, den bilen har stått feil altså. Nei, det har slettet ikke. Nei. 300 kroner, og ikke noe knussel her, den kan da, vi kan gjerne ta tauen igjen. Ask the other lady, we just got here. Du, ja, vi kom akkurat, vi gikk bort. Ja, nei, men altså, det sier de alle sammen. Så dere at vi kom akkurat nå? Ja, uansett hvem det er, altså, det er folk. Ja, nei, men altså, da blir det 1300 kroner. These two ladies were here when we pulled in. Hva? Ja, men altså, jeg kan ikke drive og holde styr på... Så dere at vi kom akkurat? Ja, just a moment ago. Jeg gikk over der og betalte. They're still there. We're on our way to the castle. Ja, hva har du med dette å gjøre? Jeg har ikke noe med, jeg vet ikke alle tingene dere har på dette her. Ja, men altså, det er jo helt underlig. Ja, det blir 1300 kroner, så snakker vi ikke mer om det. Så er det en svart Saab inntaving straks? Jeg har noe betalt noe i alle fall. Ja, men det holder ikke det, altså. Sånn kvikkasseri kan ikke jeg finne meg i. Det er... Skal jeg flytte den nå, eller? Neida, den skal vi ta bort, den kan du ikke flytte. Hva er det med nå? Den skal taves bort, den kan du hende på Sogn i morgen etter klokken 12. Jeg har to move it, he says. Nei, du har ikke... Han trenger ikke å flytte den. Hva mener han? Nå forstår jeg inget. I got it, it's a candid camera. Yes, it is. Oh, it is. That's right. Yeah! Oh, yeah! And the behind the mirror there, yeah. I'm doing the 40 beers. Yes, that's right. Look at him. Ja, vi skal holde oss litt i bil og biltilsynets siste og avgjørende teoritest for sertifikatet. Så her gjelder det å svare riktig. Men hva skal en stakkar gjøre når han blir utsatt for totalt umulige spørsmål? Er du klar? Da kjører vi spørsmål. Det står jo 6 her da. Spørsmål 6. Hvor høyt skal et stoppskilt være? Skal det være A, 1,9 meter, B, 2,3 meter, eller C, 2,6 meter? Og du svarer 2,6. 2,6 meter. Det har jeg ville ha tenkt to ganger på. Kjør på 7. 2,3 da. Ja, da begynner du å vingle. Ja. Det... Stoppskilt. Mm. Stoppskilt.
Nei, det som kjennetegner stoppskiltet er at de er helt i ro. 1,9, ja. Nei, det var jo bilen med masse lik høy som meg. Han blir 2,3, ja. Det kommer 2,3? Er du sikker på det? Du startet med 2,6. Ja, det var det egentlig. Du må gi et klart svar. Og da sier du? Jeg må være 2,6 til mye høyere enn meg. Og du er 2,5? Ja. Ok, da ble det feil på det. Du har anledning til å få totalt 4 feil uten å rykke ut da. Spørsmål nummer 7. Hvor lav må profilen på lavprofildekk være før dekket kan betegnes som lavprofildekk? A. 6 tommer. B. 8 tommer. C. 9 tommer. 9 tommer. Jeg vil anmode om å tenke godt igjennom. 6 tommer. Og da er det bare en ting du ikke har svart, og det er B. Og da svarer du? Du svarer 8 tommer, svarer B. Det skulle vært A. Da er det feil. Da er det spørsmålet 8, og tiden går. Er det hvit eller rød farge på skilt som viser vikeplikt mot forangående? A. Skiltet er ikke hvitt. B. Skiltet er både hvitt og rødt. C. Skiltet er hverken hvitt eller rødt. Ja. Både rødt og hvitt. B. Det har jeg ikke... Hvorfor? Nei, jeg skjønner egentlig ikke spørsmålet. Nei, men da blir det en poeng. 10. Nå er det viktig. Nå er det siste og avgjørende spørsmål. Og vi har stillet tvil på samtlige svar. Er du klar? Nå er det viktig. Skal du trekke inn litt frisk luft? Ja. Det går bra. Kan utenlandske statsborgere kjøre norskproduserte biler med gyldig førerkort? Svaralternativ A. Nei. Svaralternativ B. Ja, dersom det er gitt tillatelse. Svaralternativ C. Ja, dersom passasjer er norsk og har gyldig førerkort. Ja, dersom det er gitt tillatelse. Hvorfor? Jeg må ha tillatelse for å få kjøre med. Ja, men det er lagt inn i et lite lurt moment i det spørsmålet, altså. Nevn de 3 mest kjente norskproduserte bilmerkene. Klarer du det, så får du bestått på. Nei. Kan du nevne 1 norskprodusert bil? Troll. Ja. Du, det tok en av oss, du. Det svaret der var så godt at hvis du kikker inn her. Ja, nå skal vi se på en annen totalt håpløs situasjon. Nemlig en situasjon hvor intetanende forbipasserende blir beskyldt for å være lommetyver. Hæ? Nå er vi veldig på stjær da. Nå passer jeg for oss. Nei, ikke jeg da. Hæ? Ja, det var du som var borte med her. Du. Er det pengene borte? Det var han. Hæ? Det var han. Har du stjert denne her? Så igjen da. Hva har du ikke? Jeg har ikke noen kø her. Hva har vi ikke sett det? Her er det jo de, det. Ja, det er mine, det. Ja, der er jeg, ja. Herregud. Det er mye da, lommeboka er mye da. Jeg har ikke tatt lommeboka i korsmålsen, altså. Hva driver du med? Hva har du hengt med? Har du lommeboka mi, eller? Han tok den ifra deg, og så slengte han den opp til meg. Så... Hæ? Du snur med deg. Nei, jeg må ikke komme med den der, altså. Jeg tok en hemmekøy, bare. Nei. Her har du mistet den med. Er det dere toene som gjør det, eller? Å, du kjenner jubelen ditt.
Ja, du tog to tar för en så femoklass. Klockan. Nej, så det är klockan. Det är det femoklockan mig det. Nej, det är mig. Nej, så nere. Det är femoklockan mig. Det manglar peng. Ja, du tar det för oss samma. Den är jag har inte myndighet att ransa. Nej, den är skattad. Altså, jeg vet ikke, men her det peng bort, altså. Og det jeg så var at pengkongen datt fra deg. Du mistet han vel da, når du skulle naske den med deg. Jeg tror det oppstår sammen om dere. Ja, skal vi oppføre noe med en gang, eller? Ja. Så ringer jeg til fyrken eller sånn. Ja. Ja, men så mer da. Da må du vente her. Ja. Minimal med skjult kamera, altså. Hva du sa? Det minimal med skjult kamera, altså. Og han. Får ta kontakt med. Ja, la oss nå gå litt tilbake i tiden og se en gammel reklamefilm for Krystall grønnsepe. Og legg her merke til de gode og naturlige replikkene. Og ikke minst sangen i slutten av filmen. God morgen, du. Morgen, du. Men kjære, ligger du der? Er du ikke kommet lenger? Nei, men se og få på deg noe klær. Husk at tid er jo penger. Kjære deg. Vi har da hushjelp som kan gjøre det som er nødvendig. Hushjelp, ja. Men den vi har er da elendig. Se her, hvordan støvet spruter. Æsj. Jeg kan jo skrive navnet mitt på alle vindusruter, for ikke å snakke om her på flygene. Fy, Jørgen, så slem du er nå. Ja, men det er et deilig hjem jeg har også. Hva var det også for slags seilt kjøtt jeg fikk til middag i går? Var det kanskje en hest av gammel adel? Langt ifra. Det var lammesadel. Det pleier du da synes jeg godt. Var det lammesadel? Ja, der må det ha vært stigbøyen jeg har fått. Åh. Og hallo du, dette er Jørgen. Jeg ville bare si deg at om en time kommer den nye piken som er skaffet av meg. Hallo, hallo, hallo! Se, det var noe annet, det kone. Ja, nå er du vel fornøyd, Jørgen. Ja, himmelen være lovet som lot dette skje. Men hvor er husets gode fe? Herren Rotter. Og er de den nye piken som ble lovet meg i går? Ja, jeg er krystallpiken fra Lilleborg. Men hva i all verden er det for tryllekunstet vi har gjort, som har fått det så skinnende rent her så fort? Jeg har bare gjort som husmødre bør og skal, brukt Lilleborgs kjente sepe, Krystall. Blant alle grønnseper i øst og vest, er Lilleborgs Krystall sepe aller best. Den er nummer en i, og fresk og ren i, og brukes mest. Ja, nå skal vi til dagens militærinnslag og på sesjon. Der skal de kommende rekruttene inn til en oberst for å snakke om tjenestestedet. Det som er spesielt denne gangen er at alle guttene har fått vite at obersten liker å fortelle vitser. Og hvis obersten forteller vitser, så må de for Guds skyld le og le godt. For da får de nemlig en flott tjenesteaffære. For å ikke vekke noen form for mistanke, gjorde jeg meg uenkjennelig med et militært korrekt skjegg. Som for øvrig vokser ut av ørene. Le med. Kom inn. Gå og sett deg i den stolen her, du. Nei, god dag. Hva er det for en dag? Her kommer jeg, ja. Jensen. Kjøtel. Ja. Også for fett. Ja. Fettsund. Er det en skole? Kommer de fra samme skole, alle sammen? Jeg bor i Sverige, for det vil jeg ha. Jaha, så du bor i Sverige, og skal avtjene din vern og plikt i Norge? Ja, vi vil kanskje det. Kanskje, er det mulig at du ikke skal, da? Ja, det er jo. Det får jo... Den bestemmer. Ja, men du er svømmedyktig. Ja. Du har svømt opp og ned kanalen i Tekstad. Ja. Men du er skiskytter? Jeg har skiskytter, ja. Ja, men du kan skyte, da. Ja.
Ja, men vad bra. Kan du finna en kan du skjuta en hare på 400 meter? Tror du det? Det blir värre kanske. I så fall är det längsta haren jag har hört om. Ja. Ska vi se? Ja. Det vi har både risling och olja. Ja, ja, ja visst det. Och Sverige har... Ikke så mye. Vad är det för nå? Ja, det Volvo och Saab. Va? Volvo och Saab. Det har de. Lager biler, vet du. Ja, de lager biler. Men altså, når Norge har brisling og olje, da har Sverige... Vet du ikke? Nei. Et tønn ved kold. Ja, det er enkelt, ja. Ja, har du hørt om ditt spesielt med tomat her? Jaha. Har jeg fortalt deg det med ketchup? Nei. Nei. Har jeg fortalt deg det? Nei. I det du kom inn? Nei. Nei. Det var to tomater som gikk langs en vei. Ja. Og så plutselig blir den ene påkjørt. Ja. Og så sier den andre, kom an, ketchup. Ja. Det er bra. Ja. Og så har du de to melkekartongene som sto i en trappoppgang. Ja. Og snakker. De står og snakker. Ja. Og så holder plutselig den ene munnen. Og så sier den andre, kom an, ketchup. Jaha. Fordi de var litt sur. Ja, altså, de snakket. To melkekartonger. Ja, det er en vits dette her. Ja. Så står de og snakker. Og så sier den ene til den andre. Kom an. Hold kjeft. Hold kjeft, ja. Derfor den var sur. Jaha. Den lukte jo. Ketchup, altså. Han ble den som nederst av begge, da. Ja. Det er lov å le, vet du. Ja, visst. Ja, det er lov å le, ja. Har du hørt om sauen som datt ned fra en fjell knatt? Og da han våknet opp, ble han lama. Ja, det hørte jeg. Det var bra. Ja, du hørte så? Ja. At han var blitt lama. Ja, lama. Ja. Har du hørt alle mine vitser før? Har du ligget der foran meg i Sverige, da? Med vitser? Ja, for den er helt ny, den her. Den er helt ny. Den og ketchup er de to nye jeg kan. Hva er det som går og går, og aldri kommer til døren? På hvert sekund venter med å svare, jo, så kommer det 3 mil lenger nord. Oi da, da mener jeg pass, tror jeg. Pass-Vik-Dalen? Hæ? Pass-Vik-Dalen, var det litt du ville? Nei da, nei. Pass-Vik? Pass? Nei, nei, nei. Hvorfor det er for folk som får pass-Vik? Pass, ja. Ja, har du hørt om han som stod og fisket? Det stod en kar og fisket. Jaha. Ja, du hørte denne. Nei, jeg har ikke hørt. Det var en kar som stod og fisket, og han hadde kjøpt seg nytt fiskeutstyr. Ja. Han hadde kjøpt seg vadestøvler, ett par. Ett par, ja. Og det er to, ikke sant? Ja, det er to. Ja, det er viktig å gjøre. Ja. Så sto han ut i vadestøvlene sine, og han er langt sterk. Det var det også støvlene i. Ja. Og da kom han ut igjen og sto med en sånn stang. Åh, den var veldig med stangen sin, og vei var rundt og dyr. Og mannen som sto der oppe, han hadde stått og fisket og fisket. Og med sitt dyre utstyr, så fikk han ikke noe fisk. Men den lille gutten, med den lille pinnen, han fikk heller ikke noe fisk. Nei, nå vil jeg si. Og ble du ikke? Har du ikke humor? Man har humor, eller så kommer det. Jo, pass litt, man kommer deres grense, eller man kommer et eller annet sted som... Jeg hater at folk står og stjeler pennene. Hvor skal du hen? Hvor vil du hen? Landet. Ja, skal jeg ta hensyn til det når du ikke ler av mine gode vits om å ha i elven? Eller delt jeg, ja. Ja, det er ikke alltid like lett å le på oppfordring, og spesielt når vitsen er så dårlig. Men vi ga oss ikke, vi ville ha mer latter, og vitsene ble verre og verre, og her er resultatet. Sønnen som ikke fikk lov til å slåss fordi faren var bryter? Nei. Det har jeg ikke hørt. Nei, men altså, det er jo poenget. Altså, ikke en bryter som er en bryter, ja. Altså, men altså lysbryter. En lysbryter, ja. Altså, sønnen, som jeg sa, sønnen fikk ikke lov til å slå på lyset, nei, fordi faren var bryter. Ja, visst. Ja, det gjør vondt på faren, det. Nei! Han er bryter. Ja, han bryter, ja. Ja? Ja. Han kan ikke slå på lyset. Nei. Han slukker ikke av på. Ikke sant? Der tok hun. Nå skjønte hun. Aha, ja, da var det en gang til. Har du hørt om sønnen som ikke fikk slåss fordi faren var bokser? Ja, bryter. Så, ja. Ja. Du har hørt om wrestling, ja, hvor de veiver hverandre som om du skulle tatt en person over og legge den rundt, ikke sant? Ja, det er bryting.
Ja. Boxing derimot, det er mer det. Der slår du, ja. Der, ja, sle i trynet. Ja. Ja. Så da, så var det da den bryteren som kom til denne bokseren og sa, nå må du åpne. Men han kunne han ikke, fordi han hadde ikke bokseholder. Bokseholder, ja. Ja, skal vi se. Har jeg fortalt om de to melketallkvannene som sto i en trappoppgang? Og så sier den ene... Nei, ja. Ja, så sier den ene plutselig ingenting. Jaha. Så sier den andre, kom an, ketchup. Nei. Men send et bøsse, du snill. Send et bøsse, ja. Og da tror jeg at... Ja. Det synes jeg var bra. Jeg skal vurdere dette, og det blir trinmarker jeg får. Ja. Kan du bare reise deg og se på speilet der borte, søsene? Nå skal vi finne et sted du skal. Bare gå bort til speilet. Og så trekk meg litt opp her, altså. Trekk meg. Så ser du inn i det speilet. Ja. Han, ja. Og så går du helt inn der. Tar du lankene dine sånn. Og så vinker du da. Og så går vi rundt en gang. Og så sier vi jeg. Jeg er på skjul kamera. Ja, det er ikke like greit. Skulle du ha en god idé som du tror kunne gjøre seg her i skjul kamera? Eller kanskje det er et innslag fra denne serien, eller en tidligere serie. Du har lyst til å se om igjen, så vær så vennlig og skriv inn til oss. Det er TV Norge, Sagveien 17 0458 Oslo. Og merk konvolutten skjult kamera. Og så er det da bare å si at det er en uke igjen til neste episode, neste program av Skjult kamera, her på TV Norge. Ha en hyggelig uke. Hei. I actionserien The Pretender, som kommer nå rett etter reklamen, forsøker Jared i kveldens episode å hjelpe en nonne som terroriseres av en kriminell. Og det skal vise seg at denne kriminelle ikke er noen hvem som helst for Jared. Ellers er Tom Sterry og skjult kamera tilbake, som han sa, med flere skøyestreker om en uke.